Hei på deg, og hjertelig velkommen til den første informasjonsfilmen om IKT PEDMOOC 2019 på Høgskolen Østfold. Jeg heter Magnus Nord og fagansvarlig for dette studiet. Og med meg så har jeg teamet mitt. Jeg heter Irine Engenes, jeg faglærer og sensor. Jeg heter Stine Brynnelsen og faglærer og sensor. Hei, jeg heter Eva Brattvoll og jeg faglærer på studiet. Hei, jeg Ole Andreas Wang og jeg bruker støtte på dette studiet. Vi jobber nå intenst med å revidere modulene fram til studiestart, og håper at vi har en del klar til 1. desember. Målet vårt er å ha ferdig modul 1, 2 og 3 til 1. desember, og så får tiden vise om vi når målet vårt. Når vi er ferdig med revidering, slipper vi modulene fortløpende fram til studiestart. Informasjonen om modulene finner dere i Facebook-gruppa vår, som er her nede. Mange studenter har allerede søkt og fått opptak på dette studiet. Men fortvil ikke, hvis du har lyst til å bli med, så har vi fleksibelt opptak fra 1. desember 2018 til 1. februar 2019. Hvis du er nysgjerrig på hva innholdet i MOOC-en er, så kan du gå hit og se. Her ligger den gamle MOOC-en, men merk da at det kan skje endringer i modulene fram til studiestart. Hvis du har spørsmål til oss nå før studiestart, så kan du stille det i Facebook-gruppa. Vi ser fram til å ha deg som student i IKT PEDMOOC, og ses til våren! Ha det!